Hei, mitt navn Erik Jonsen. Jeg har hørt at disse gutta som er i campvogna, de står på skateboard. Derfor har jeg tatt med litt forskjellig. Jeg har tatt med noen sko, og så har jeg tatt med noen skateboard som de kan få. I tillegg så har vi litt småting som t-skjorter og lommebøker. Så det håper jeg de kommer til å like.